Og så er det Roman. Støtter på spørsmålet til Marit. Over. Bør man gå ut av Oslo? Ja, det er et godt spørsmål. Beklager mine eksempler at det handler mye om Oslo, men det er fordi at jeg bor i Oslo og har vokst opp i Oslo. Og jeg har ikke hatt alle investeringene mine i Oslo, for jeg har hatt mange på bygda også. I enhver by og i ethvert tettsted så er det noe som heter mikromarkeder. I mikromarkedet så er det kanskje byens beste gate. Det er kanskje nærheten av en skole, en stor arbeidsplass, en attraktiv handelssted, jernbanestasjon, hvor du får god utleie. Kanskje skyldes det gode regnestykket at det er veldig lave kjøpepriser, eller at du kan få høy husleie, eller gjerne kombinasjonen av lav kjøpepris og høy husleie, selv om det er litt drømte. Og jeg har kunder over hele landet, og de elsker å erte meg at de får bedre avkastning enn meg, fordi som regel er det jo litt lavere kjøpepriser utenfor Oslo, og det er fortsatt god husleie der ute. Så det å tørre å ikke bare tenke Oslo eller de store byene er veldig, veldig viktig. Og spesielt hvis du ikke bor i Oslo, og kanskje på en helt annen del av landet. Start med å holde deg til ditt nærområde. Den fysiske nærheten er veldig, veldig viktig for å få dette til å sitte. Hvis du likte denne videoen, så er det bare å trykke like og abonnere på denne kanalen. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva du lærte, eller hva du har lyst til å lære mer av. For jeg leser alle kommentarene, og så kan jeg lage nye videoer. Og husk også at du kan følge linken i beskrivelsen under. Hvis du har lyst til å lære hvordan du skal kjøpe deg en ny utleiebolig, eller hvordan du skal tjene mest mulig penger på eiendom, for eksempel. Så ses vi!